Hei, her i nettbutikken til Børsmaker VR har du muligheter for å bygge din egen riflepakke. Under kategori så finner du våpen. Under våpen så finner du riflepakke. Her under riflepakke så velger en den type rifle en kunne tenkt seg. Og i denne videoen så tar vi sikte på å finne noe under tikka. Vi velger altså rifle. Vi går for en Tikka T3 Lite. Og under Tikka T3 Lite riflepakke vil du kunne velge kaliber. Du velger kikkertsikte med eller uten lyddemper. Og selvfølgelig antall, noe som sannsynligvis vil være igjen, men kikkertsikte. Her har vi utallige muligheter. Du kan gå for Hawkey, Leopold, Burris. Vi går i dette øyeblikket for en Nikon Sterling. Prisen blir oppdatert for hvert eneste valg du gjør. Vi vil også ha en lyddemper. Jeg går for en Hausken JD151. Blir pluss 3090. Da har du satt opp en riflepakke som inneholder Tikka T3 Lite 6,5 x 55, en Nikon Sterling 3-1256 kikkert og en Hausken JD151 demper. En fin pakke som passer de fleste. Ønsker du derimot kanskje heller en annen kikkert, vi går for en VXR 3-950, så er prisen oppdatert med en gang. Du kan også velge for eksempel en riflepakke uten lyddemper, og prisen er oppdatert. Så da er det bare å sette seg ned, finne en rifletype en måtte ønske seg, velge kaliber, kikkertsikte, med eller uten lyddemper, og det kan også være muligheten for at du kan velge med eller uten justerbar kinnstøtte. Det kommer veldig an på hvilken type rifle du velger. Men Slånn bygger en sin egen riflepakke, så da er det bare å trykke kjøp, og så kommer børsa i posten. Lykke til!